SMOBA! I am Small Titans, yeah! Hva har skjedd med håret mitt, sier du? Se på meg, ja! En rumpetaske! Og jeg er en kattunge! En bedårende pus med handske på! Og jeg er en bok. Men det koselige omslaget gir et falskt inntrykk. Men hvor er Beast Boy? Jeg er ikke Beast Boy lenger. Jeg er sporhunden Grønske. Kompis, det er en annen serie. Samme det! Du vil takke meg når jeg snuser meg frem til noen gode spor her. Spor, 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 diddy spor! Hold de stinkende spor, diddy potene dine, langt unna meg! Det holder! Vi må finne ut hvordan vi kommer oss bort herfra! Syng med høyt i kor! Vi må finne spor, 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 diddy spor! Kom hit, små spor! Hvor er dere? Au! Et spor! Et spor! Jeg fant et spor! Vi kan finne veien ut ved hjelp av boka! Ja, bøker inneholder informasjon! Og bilder! Ja, hvis du er heldig, altså! Bok! Hvordan kommer vi oss hjem? Skal vi se! Azarath, Meterion, Info! Nå var vi heldige! Det er bilder i den! Det ser ut til at vi må ta oss ned stristrømmen, gå gjennom stinkesumpen, og så nedkjempe målgruppemonstret. Strømmen, sumpen, målgruppemonstret. Men pass dere! I stinkesumpen bor nemlig knabber. Det der var en guffen bever! Samme det. Det her blir enkelt. Det er jo bare et teit program for barnehagebarn. Au! Ei! Hva er dette? Syng sangen! Oi, hva var det? Syng sangen! Hvor kommer de stemmene fra? Det høres ut som småbarn. Ja, det er vanlig for programmer rettet mot småbarn at det er en interaksjon mellom figurene og barna som ser på. Ja, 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 supert, samme det. Men hvordan kommer vi oss ut av denne scenen? Skjønner du ingenting? Vi er nødt til å samarbeide med barna for å drive handlingen videre. Det virker litt sært, men ja vel. De ba oss om å synge sangen. Hvilken sang? Vet dere hvordan man synger sangen? Ja! Ja, men da synger vi den sammen! Di-di, do-do-do, ut og go-go-go, vi er i land for en gøy av dag. Di-di, do-do-do! Bra! Her er stristrømmen! Ja! Strøm, sump, målgruppemonster. I tilfelle dere hadde glemt det. Taske, har du noe som vi kan bygge en flåte av? Ja, kanskje det. Skal vi se. Jeg har en banan, noen sko, en skje og tømmerstokker. Lett som en plett. Da er det jo bare å... Nei, Robin. Ikke glem at barna hjemme er nødt til å få velge. Men det er jo rett der. Om jeg bare... Vil dere hjelpe oss med å velge hvilke gjenstander vi skal bygge flåta? Ja! Er det bananer? Nei! Hva med støvlene? Nei! Kan det være skjeen? Nei! Det er tømmerstokkene, fjols. Få opp farta og velg disse. Hva med tømmerstokkene? Ja! Ja! Tømmerstokkene! Nå kan dere telle tømmerstokkene for å hjelpe oss med å bygge flåten. Ja! Tell med oss! 1, 2, 3, 4 Dette er ikke mulig! 6, 7 Dette er latterlig! 8 9, 10, 11, 12 Sånn, da er det gjort! Nå har du virkelig gjort det. Du fikk barna til å begynne å gråte. Uten deres hjelp får vi ikke fullført reisen, og da må vi bli her for alltid. Nei, nei, nei. Så. Jeg har en idé. Vi synger den samme teite sangen vi nettopp sang. Om igjen og om igjen. Ja! Di-di-do-do-do, ut og go-go-go. Di-di-do-do-do, ut og go-go-go. Vi kan være i land for gøy og dag. Di-di-do-do-do. Hold dere fast! Stristrømmen blir striere! Evakuat! Jeg føler meg litt uvel. Forsiktig, Robin! Du kan ikke spy et program for småbarn. Det var ekkelt. Vi også blir kvalme.